Kim, vi taper 3-0 for Ranheim. Hva dine tanker om matchen? Min tanke at vi blir hardt straffet. Vi gjør en bra spillemessig kamp, men du ser at det en grunn til at de spiller Eliteserien når vi spiller i Obos-ligaen. De har det lille ekstra som gjør at de greier å avgjøre de viktige situasjonene. Men vi greier å spille ut dem til tider, så vi må ta med oss det og bygge videre, for at vi spiller egentlig ganske bra kamp. Vi er bare nødt til å bli mer kyniske i boksen. Ja, for det som du sier der, det ikke så mye som skal til her før det kunne sett ganske mye mer annerledes ut. Ja, absolutt. Hvis vi litt dyktigere i de fasene vi skårer, samtidig som at vi greier oss å være litt mer nøyaktige i de avsluttende fasene, så kan vi ta med noe her. Men vi må ta med oss det her og så bygge det videre inn mot sesongen, for det trenger vi absolutt. Sånn for din egen del nå, Kim. Du har vært ute en stund med en vond tå. Hvordan er skadesituasjonen for din egen del? Ståa er at den er fortsatt vond, men den er spillbar. Jeg greier også å holde i sjakk ved å holde meg varm og ta noen smertestillende før kamp. Så det er ikke noe alvorlig, det er bare en smell som på en måte vil hile når jeg får sommerferie. Jeg vil være vondt til det, sånn sett så er det greit. Du har også en liten bandasje på hånda der. Vi er glade om at amatører her som må jobbe ved siden av. Hva er det som har skjedd der? Nei, jeg skulle leke med kniven og var skikkelig uheldig og skjærte meg ganske alvorlig i hånda og måtte sy 8 sting. Men den er hila nå, så det er bare for å sikre skyld at jeg teiper den, at det ikke skal åpne igjen. Ok, Stabæk neste søndag, er det det? Det blir Sogndal. Sogndal, ja, selvfølgelig. Det blir tøft det borte. Ja, det blir veldig tøft. De har ambisjoner om opprykk, og har ikke starta all verdens i forhold til hva de har som ambisjoner, men de har begynt å komme seg i det siste, og vi er nødt til å ta med oss det vi gjør i dag, og vi har spillmessig gjort det ganske bra de siste kampene. Men vi er nødt til å bli litt kyniske, så nå skal vi komme hjem, og så skal vi restaurere godt, og så skal vi bruke tida på å analysere hva som er svakheten i Sogndal, og så på en måte bli enda bedre på de situasjonene som gjør at vi slipper inn mål, og at vi ikke skårer. God tur til Sogndal. Takk for matchen. Herlig.